Velkommen til fredag. Står ombord I båten igjen. Ikke så mye for at vi skal gjøre noe ombord I båten, og eller at vi skal ut med båten. Nei, nei. Men I går, på rundt om 12 timer senere enn der vi står nå, for at nå klokka 12.25. Jeg så nettopp på klokka. Så sa jeg følgende. Jeg kan jo øyeblikkelig legge til at Åne kan ikke si noen ting, for at noen har glemt mikrofonen ombord I båten, og der skal den få lov til å henge til I morgen. Yes. Og jeg tenkte at, ok, nu, jeg har hentet den, men for illustrasjonen som jeg med, så henger den bak en sånn fantastisk fin pynteløste her. Så jeg bare lånt Anne sin mikrofon, og så alt så velstand og bra. Så det var det eneste vi skulle gjøre ombord I båten. Men vi har litt mer båtrelaterte ting som skal foregå I dag. Men de skal foregå hjemme, utenfor I hvert fall. Men la oss komme oss dit, og så kakker vi på der. Vi kommet oss hjem for andre gang. Mm-hmm. För att vi kom oss ner vi kom oss hem efter att jag har varit hämtat mikrofon och så kom vi oss hem. Och då insåg vi nämligen det att det andra tingen vi ska göra ombord I båten var hämta den här karn för det är den vi brukar till att spola vinduarna när vi ligger ute. Vi tränger en ny vannslange. Vi ska ta och köpa oss en ny vannslange. Vi ska köpa en sån som hänger fast på väggen så vi drar ut när vi gidda eller får tid. Och eller hur ska det för den där? Så jag tar nej den kan jag inte ta häng här. Därför att hjälper smöken för vår cirkulär. Jag var fick låna herran och sen kämpesnill nabo. Mm-hmm. Och den snille naboen där sa att skulle vara lån den. Ja, det var kanske ingen förstått, men I alla fall vi kan mer tillbaka till den. Det jag ska göra nu är att det ska gå pakt av slangen I jag hoppas att vi har, för att det inte står en sån. Alltså, nej, en sån. För jag tror den ligger I båten. Jeg rimelig sikker på at den ligger I båten. Har vi ikke den nere? Nere? I kjellene? Og akvariumslangen. Det har vi. Vi har akvariumslangen. Og vi har akvariumslangen som vi kunne ha brukt I stedet for denne greien. For at hvor ofte, går å legge meg. Hvor ofte bruker vi egentlig den akvariumslangen? Og den lengre også, men den vel god nok. Da skal jeg ta og gå inn og så skal jeg gå og hente den her koblingen, og så kakker vi på den igjen. Hjelpes med. Nu spørs det bare om vi har alt det vi trenger. Jeg tror uansett hvor mye vi planlegger, så det nødt til vi har gitt opp planlegging. Altså, ja. Det planlegging. Ingen vits I. Hjelpes med. Nå skal du gå ned. Nå skal jeg gå hit, og så skal jeg koble. Å, du vet ikke om denne slangen lang nok til å rekke hele veien til dit vi skal ha den. Jeg vet ikke hvor du skal ha den, men jeg tror det. Jeg tviler egentlig på at den lang nok, for vi skal ha den bort med garasjen. Ja. Tror jeg har flottet tønna. Nei, jeg har kamera. Og mikrofon. Du har det, ja. Han har et standardsvar på hva det der. Der har du også den PK-teng på dem. Nei, ja, men det blir noe annet. I hvert fall. Jeg skal fylle vatten oppi her, og så skal jeg bruke den her. Er det noen som lurer på hva jeg holder på med? Paddel. Hæ? Frem på paddel. Jeg var ikke helt godt å høre hva Anne sa for noe, men... Jeg spurte om du skulle trene på paddel. Ja. Jeg skal ikke klemme på en krabbe, hvis det du sier. Trene på paddel. Ja, sånn, ja. Nei. Jeg skulle bare veie ned I slangen, så kjent opp. Før opp. Ja. Og så skal vi ta og gjøre steg nummer to I denne prosessen her. Stampen mer eller mindre fullt opp. Ja. Vi sier tønna I dette tilfellet. Full. Med på kjøpet på, når vi kjøpte lundværingen, så fikk vi også en femhesters mariner, eller mariner. Alt etter hvordan du velger å uttale det på, det sikkert flere måter å gjøre det på. I hvert fall, vi har også en pionerprame, som så lett at det tror jeg, vi setter en femhester på den, så kan vi stå på vannskjøt om den med denne motoren. I hvert fall ikke langt unna. Jeg klarte å ro opp I hva var det mye, var det 4,3 knop, jeg svarte det var. 3,2. Ja, jeg tror det sånn. Jeg husker ikke helt. Jeg tror det var 3,2. Jeg nådde helt opp til 3,0, så sluttet appen og verk. Ja, for det var litt dårlig dekning der, noe sånt. Ja. Jeg skal bare se. Jeg tror vi må ha litt mer vatten på her, og slekt. Men frukt ikke. Vi kan legge inn et kutt, og så kan vi gjøre det. Tønna jeg skulle si full, men den fylt til dertil ønsket nivå. Og så har jeg en snusken liten... bensindunker, ja. Som vi også fikk med på kjøpet. Med bensin på, så det jo flere hundre kroner bare I bensin. Jeg tror det I hvert fall to liter bra der. Jeg tror det spøker man selger den også. At.
At det var jo verden nesten like mye som båten. Ja. Men det var noe kanskje å ta vel hardt i. Ja, en smule. Og vi er nødt til å få ordnet den kantklepperen. Aha. For det blir tullet. Det er bare spørsmålet om vi ikke må bruke den fiskarsaksa vår også her. For stikket, den treen her, den småbusken som vokste opp. Jeg var røsket opp alt sånt her tidligere i sommer. Og så gikk det 3 dager, og så puff! Og så var det like ille igjen. Ja. Yep. Yep. Ja, naboen har også klaget på det. Det har vokst noe vannveit. Jeg tror det var ordet han sa det var. Ja, det var det. Ja. Det her er en hegge. Yep, ugras. Ja, altså, og det vokser jo. Det er jo 6 sekunder etter du har luket det, så er det jo like yep. høyt igjen. Det vokser altså helt bort i natta. Det er uten overdriv. De som står her var ikke der i fjor. Nei. Sånn. Ja. Det jeg lurer på nå, hvor er startknappen? Jeg tror ikke det er noen startknapp. Ja, du må da for å få start på, for dette er en motor, skjønner du. Jeg tror det er som startsnor. Hvordan versker de? Du dreier de. Hjelpes med det lenge siden jeg har hatt en sånn her kar. Var du bare glad for at det ikke er en sånn som du må snurre tråden på og så trekke? Jeg hadde en sånn også. Jeg tror det er på de her også. Jeg tror det er på alle motorer som er på båt. For at jeg tilføy at det er en ryk, vet du. Så. Men jeg tror han blir å starte på første. Nei. Nei, du, det tror ikke jeg heller. Jeg har noe gjennom en sjokk. Eller tjokk. Spenningsfornevelse. Ja. Bina tønner oss, og det er det jeg er redd for her. Skal jeg ta og legge inn et kutt, og så kommer jeg ned og holde tønner mens du står da? Nå! Nei, vi er nesten der. Nesten? Kom igjen. Nei. Mm. Kanskje han ikke skal ha mer sjokk. Kanskje han skal ha litt grann gass. Kom igjen. Jeg synes det er litt av motorsag. Altså, de her motorene her. De er bare helt fantastiske. Hvis du skal ha den pålitelige på en motor, kjøp Mariner, for at de bare går uansett. Jeg skal teste den litt, jeg skal ta av rundt her og se at det ikke leker alt mulig sånt. Men jeg skulle ha den til å gå litt mer enn jeg da. Ja, bare det kan jeg gjøre med Jan litt kast når han startet. Ja, men jeg hadde lyst til å få opp oljetrykk og sånt først. Mm-hmm. Ser du? Nå vil han ikke mer. Nei. Nå hva du har gjort. Nå er det å leise. Kan jo også hende at han er fri før drivstoff. Og jeg har bensin fra 1975, sånn at han er litt gummi. Vi håper at det ikke er tilfellet. Ja. Poengsmotoren er fjernet, og tilbake så står vi med en full bøtte med vatten. Ja. Dette er jo Anne å glede seg mest til. Egentlig ikke. Hvilken retning skal jeg tippe deg? Borti fra meg helst. Så valgfritt? Ja. Nesten. Det er vel bare vatten? Ja, det er nok bare det. Det er nok så antiklimatisk uansett. Ja. Men, vi har en sånn dreneringshål under det her jeg står nå på den trappa. Noe rent genuint, men uansett bare vatten. Jeg skulle si rent vatten, men det var kanskje å ta veldig hardt i. Jeg vil ikke ha drukket det, for å si det sånn. Nei, jeg var sikker hvor godt innsynet av denne tønnen er. Ja. Men nå skal vi hive alt i bilen, og så skal vi av gårde. Ja, jeg tror derfor at du hadde veldig lov til å prøve den her på skyen. Ja, vi må jo da. Da må vi vel kanskje vente litt med å levere tønnen tilbake. Det var egentlig stekende dumt at vi tappet ut vattnet, for at vi bør kjøre den gjennom ferskvatten først. Før vi setter den bort for vinteren. Da får du sette tønnen på plass også, fremfor garasjen, og så skjølger vi gjennom den når vi er ferdige. Ja, da skratt de. Da tar jeg den bortover hit, da. Klokka er blitt 13.48, og jeg kommer med ombord i der om selvsøkva i pram. Klar for jordomseiling? Ja. Det er til og med det norske Veritas på printet her. Men det står også her, maks motor 3 kW, som det må komme et regnestykke opp på skjermen, for det har jeg glemt å regne ut på forhånd. Så det står nå på skjermen hvor mange hester det er. Forhåpentligvis ikke over 5. Også max load 150 kilo, eller 2 personer. Vekta var ikke det, vi har vært begge ombord, vi vet at den tåler oss. Men, denne motoren her, jeg ser for meg at jeg får full planing på det hele brannet her. Og så blir jeg å fuke av, og så blir jeg å ha den livredningsgreieren på meg. Og så blir jeg å ligge ute der. Og så ikke det var nok, så hurtigbåten kom inn, Jernøy.
Ja, ikke hele verden. Men jeg har med meg forfreskninger. Jeg har også med meg mobiltelefonen for således å ha en knopteller ombord. For at jeg skal pina dørre med vedkommet om man knoper for både her. Ja. Hvis vi venter i et par minutter før du legger fra land, så høres det ut som hurtigbåten skal gå nå. Jeg har absolutt ingen intensjon om å gjøre noen ting annet enn å vente på at den hurtigbåten er gått ut. For den er ikke det mest stabile i verden. Altså, så lenge du setter nett på, og jeg vil tippe at jeg kan sikkert sette det på kanten uten at du tipper så alt for langt, men jeg har ikke lyst til å teste grensen på akkurat det nå, for at, det var 16 grader i vannet nå, så det var ikke det verste. Denne kan rimelig sikkert på at den startet, men mens vi venter på at hurtigbåten skal knote seg av gårde, så kan jeg ta og prøve å starte. Kanskje jeg skal gi et par pumpslag på denne kanten. Se om du får liv i den her, her også. Det var det jeg tenkte. På første trekket var alt. Ja. Nå legger vi inn et kutt, og så venter vi på at hurtigbåten går ut. Hurtigbåten har forlatt havnen, og han gjør den sitt her og prøver å få start på miraklet. For således å sette den i revers, og prøve å forsiktig komme seg. Den småprammen med liten motor var veldig mye artigere når man var 3 cm høy og 10 år gammel og ikke redd for noen ting for at man ikke hadde bedre forstand. Så er det revers, og så er det, ja. Den går nå bakover i det minste. Og så er det da, husk på hva som er høyre og venstre, for jeg mener det var motsatt. Han lurte på hvor den skulle hen. Det var et godt spørsmål. Nå er det fremover. Sånn. Og så er det full hamping. Litt hamping. Han putter seg i hvert fall. Han går der. Lundværingen ligger og flirer av oss. Og sakte men sikkert så kommer han rundt brygga her. I en liten stålgrep rundt. Sier jeg ut at det blir å gå så bra, så. Du må bare gi litt gass. Se om han gir gass. Nei. Jeg vil legge inn et kutt også, og så ser vi om han blir modigere etter hvert. Her kommer han inn, Jonna. Om en trent, jeg tror så fort så han tør, nå kan jeg ikke se noe på, for i den hastigheten så det ut som at hele båten holdt på å ta inn vatten bak. Jeg tror virkelig ikke den båten der egentlig er laget for å gå noe særlig med motor på. Jeg lurer på om en liten 2,5 hester elmotor kanskje er mer enn så godt nok til denne båten der. Men nå skal han putte seg nærmere, og så har jeg en stygg ørliten mistanke om at det er neste mann ombord. Vi har fått omorganisert oss litt her. Anne har fått komme oss i en høvelig posisjon. Og den er lett startet som bare fytt i rakkeren. Så dette skal bli spennende. Den var faktisk stolt veldig stabil om det så snart du bare fikk litt hastighet på den hele denne pramma der. Så var det ikke det verste i verden. Og nå når det er så speilblankt som det er ganske revolusjonerende. Ser i hvert fall ut som Anne har det veldig artig med det der. Hvor skal henne? Nei, jeg vet ikke. Kanskje hun skal ut og kokse litt fisk? Kokse litt fisk? Fisk litt fisk for således å ha noe å koke på. Men jeg vet ikke. Det var i hvert fall steikene deres artig. Om enn noe utmattende, for at her er trolltemperaturer og litt til. Så nå brøt jeg litt kardinalsvinnet for å zoome. Jeg har forklart hvorfor man ikke skal zoome før i tiden, så jeg gidder ikke gjøre det nå. Men skal du lage en bra video, aldri bruk zoom. Det er kardinalsvinn. Men så putler seg over havna på Skutvik, så legger vi ned et kutt, og så ser vi hvordan det ser ut når hun kommer på returen. En hel del kan tyde på at hun har fått funnet ut i tur hva som er gasspådraget på denne båten. Men hun har gått noe rocken opp, både frem og tilbake og hit og dit, så jeg er ikke helt sikker på hva hun har holdt på med. Men det er i hvert fall artig for ungene jeg har prøvd med her. Det skal den ha. Jeg heller vet hvor hun skal henne, men jeg lurer på om at hun kanskje har bommet på brygget eller noe sånt. Vi er ikke helt sikre. Vi kakker på henne at hun kommer seg i halen her, og så får vi høre med kapteinen selv hva hun har å si. Her er du kommet deg i land? Nei, i hvert fall til brygget. Ja. Nei, for at målte fast farta. 5 knop.
Ja. Men jeg har et par kilo mer på ræva, så det kan være forklaringen på det. Men da lurer jeg på om at du ikke knutfaste dem på. Hva? Jeg vet ikke om jeg liker at du ikke knutfaste. Jeg tror ikke den blir far så veldig langt, det er nok blekstilje. Men da lurer jeg på om at vi kanskje må bare komme oss ombord og så teste hastigheten med to stykker ombord. Ja. Jeg er ikke sikker på hva jeg er mest redd for, og det er på skyen, eller for at vi har tatt med oss det ene gode kamera vi har igjen. Jeg heller er så sikker på hvordan det her han står og kommer til å være. Nei, ikke jeg heller. I fremtiden. Små bekymra. Små, ja, det. Hvor mye drivstoff? Ja, ok. Vi har året. Vi har drivstoff nok til 3-4 år til. Ja, det er lett startet nå. Altså, bare du får litt drivstoff i hånda her. Altså. Mariner er veldig gode motorer. Det er det. Jeg er bare spent på hvordan det her han blir å gå. Du, det er også. I verste fall så er bøyen så tung at vi begynner å ta inn vatten over. For det kan jo bli en her. I verste fall så ender jeg opp i fanget dette og sett for å unngå det. Nei. Okay. I hvert fall. Da er vi sånn høvelig balansert her, og vi vet hva vi gjør. Nei, det gjør vi ikke, men gjør vi det for dem? Ja. Jeg satt meg litt lenger inn i båten. Jeg kom litt nært her. Jeg tror ikke du trenger å være så redd for det, men da gjør vi full handel her. Vi er full handel, ja. Sakte. Nei, visst, da så vi. Det går bra. Det går bare godt, det her. Altså, dette er også en måte å farte inn i havet på. Nei! Jau. Er det kroppmåleren du skal telle med? Ja. Skal vi se her om at vi klarer å få filme og styre og absolutt alt. Hvis du tar solbrillene mine, for jeg ser ikke kameraet. Sånn, da ser jeg kameraet. Vi er 6 knop. 4,9. Altså, det er, ja. Si 5 knop, da. Jeg gjorde 5 her. Ja, 4,8 til 5 nå, så. Ja, det er også låg på. Krutene er skottet her. Ja, hva er du redd for at vi skal dette om og drunk om? Nei, det er vi klutte godt. Ta en ost da. Vi kakker på den igjen når vi har fått situasjonen mer under kontroll. For nå ligger vi på åpent hav her, som vi ser. Er det åpent på alle bøver? Se til ro, for at hjelpes med. Jeg kan ikke svøm. Det er der jeg flyter best. Vi kakker på den igjen. Siste lille utfordringen var faktisk talt å gå hit og klappe på kjæringen. Det begynner også å bli noen år siden jeg har gjort. Og jeg fant ut at når vi uansett var her ute, så mener jeg litt prammet, så kunne vi vel sightsee litt grann. Jeg har glemt akkurat hins svær hun egentlig er, og ser så lite ut. Men skal bare med en stige og skal klatre opp, for det har jeg faktisk aldri gjort. Men jeg lurer på om at kanskje en stige blir for mye for jeg prammet der. Ja, så nå tar jeg og starter motoren, og så går jeg hjem, og så ses vi i morgen. Klokka er blitt 16.54, og vi er kommet oss tilbake til der det hele startet. Ja. Det er vi. Jeg har fått koblet til, fått fullt i vatten, fått gjort alt her, og jeg tror han er så varm at jeg tror at han skal, jeg tror han blir å starte på første. Nei. Hæ? Kanskje. Det er mer enn det. Ja. Flaks med den. Men han har vært litt sånn, har ikke lyst akkurat nå. Ja, nei, han har jo det, men det er helt vanlig. Også når du har hatt en påhengsmotor på skyen, og du er ferdig for året, ta den opp, kjør Janne med ordentlig med fersk vatten, sånn at han har han det veldig mye bedre. Og så tar du vare på ting, så tar ting vare på det. Apropos da, så har vi en motor vi nødt til å gjøre det med. Jeg vet, jeg er fullstendig klar over det. På sitt huslig. Jo da, den gir den så det er for varmt nå, så vi trenger å gjette. Vi gjør det. Da kakker vi på med den tradisjonsdrikketuren. Yes. Nå klokka 17.45 er det på tide å få gått denne tradisjonsdrikketuren for å finne ut av hva Anne står og anretter for noe i alle smug her inne. Svinmakt. Svinmakt på boks, eller på pose, eller på tuba? Ja, på pose. Ok. Bedre kjell som pølse, men prøv. Men jeg ser jo også at de ser jo ikke helt normal ut i her pølsen. Nei, det var saks at de har bakhånd på seg. Hvorfor saks? Fordi at jeg kunne saks pakke, eller saks stripe bakhånd i en pakke. Ja. Det brukte bare 7. Og så har de begynt å skape prisen, ned. Prisen går opp, og mengden går ned. For at krymflasjon, Norge, hurra. Nei, hæ? Så. Ja, den sa det. Men det er jo løk i brødene mine. Så det går sånn veldig bra. Ja.
Ja. Men hvor lang tid har det på med sånn sirkus? 10-ish minutter. Ja. Ah. Maten er kommet seg på bordet. Klokka er 18.01, og jeg sitter her med et prøve å redeem en kode. Jeg fikk en sånn kode fra Elder Scrolls Online, som heter dataspill, som du spiller på en datamaskin. Så man måtte ha et abonnement på for å spille før i tida. Ja, ja. Gikk opp det. Ja, men det begynte pina det begynte noen år siden. Ja. Hva var det hete det aller første spillet som vi begynte å spille til? World of Warcraft. Det var det, var. I hvert fall, jeg finner ikke for mitt bare liv ut av hvordan jeg kan få en gratis edderkopper som et kjæledyr. En Infernium Dwarven Spiderling Pet is waiting. Claim it with your reward code, bla bla bla. Claim your code here. Så jeg tråk der, og så må du lese Jonna den største ULA-greien her, Jonna. Det kan være akkurat det samme. Vi skal et Shawchuck versus The Fear of Death. Og så skal vi ikke gjøre den eneste ting mer i dag, annen setter seg på TV og hører på at oppvaskmaskinen gjør det den skal gjøre, og that's it. Men det var artig å være på skyen. Ja da. Ja, det kan vi se. Det var artig å være ute. Litt godt i sola også. Ja, det var stikkende, for det blir sånn vindfullt, ja. Trekkfullt, eller noe sånt. Og så jeg hadde en brammager, en akebrettet vi får med. Ja, det skal jo ingenting til. Det var litt sånn sjusprøyt i tur, det. Men, den ene store, fatale feilen vi gjorde var at vi ikke tok med oss vatten. Det var det. Vi ble veldig tørst om å avbryte. Mm-hmm. Vi skulle egentlig legge over fjorden for å se om vi kom til skrova, men... Nei! Nei, det var ikke noe å gå ut på kjærligheten på Moloen. Det var sånn, å krepp! Hva er det sånn båt som går der og lager bølger for oss? Det var oss! Ja, det var det! Jeg synes ikke det var det, men hjelpes med. Det var ikke det beste i verden. I hvert fall, vi tror vi plukker opp troen videre i morgen. Vi har et par prosjekter da også, men hva vi legger planer bruker som oftest ikke å falle helt sånn som vi tenker at de skal falle. I hvert fall, frem til da, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi sees igjen.